Overvåkningspolitiet har pågrepet Arne Treholt og siktet han for ulovlig etterretningsverksemd til fordel for ei framand makt. Noen måtte jo snakke med russere for å finne ut hva som foregår. Du vet jeg er glad i deg, Arne. Ninja-troppen er Kong Olavs enhet for usynlig krigføring som beskytter de norske livslovene. Treholt! Arne! Ingen kommer hit og besetter oss. Ikke russere og ikke amerikanere. Dere har jo ikke noe å stille opp med når dere, dette her er sånne kameraer i lufta og... Må dere slutte å tulle. Det er så banker vi døra ut av dere. Bli en av oss. Bli ninja. Fabelaktig, gutter. Slå av det kameraet.